Hei alle sammen! I dag skal vi se nærmere på konjunksjoner. Konjunksjoner, det blir også kalt for bindeord. Altså det ord som binder andre ord eller setninger sammen. Hvis dere liker denne videoen, så det fint om dere kan gi den en tommel opp og abonnere på kanalen dersom dere ikke har gjort det. Da starter vi. Konjunksjoner bindeord. De binder sammen ord, setningsledd og setninger. Per og Kari. Og en konjunksjon et bindeord. De hoppet og danset. De hoppet og de danset. Vi har to hovedgrupper av konjunksjoner, nemlig sideordnede og underordnede. Sideordnede konjunksjoner. De sideordnede konjunksjonene står ofte, men ikke alltid, først i en helsetning. De sideordnede konjunksjonene heter og eller men for. Eksempler på helsetninger uten konjunksjoner. Han skriver. Hun leser. De spiser middag. En helsetning kan stå alene. Den klarer seg selv. Den selvstendig. Eksempler på helsetninger med konjunksjoner. De tegnet og de skrev. De tegnet ikke, men de skrev. De ville ikke tegne, for de ville skrive. Vil du tegne, eller vil du skrive? En leddsetning kan ikke stå alene. Den klarer seg ikke selv. Den ikke selvstendig. Underordnede konjunksjoner. De underordnede konjunksjonene står først i en leddsetning. En leddsetning kan ikke stå alene. Den klarer seg ikke selv. Den ikke selvstendig. Eksempler på leddsetninger i helsetninger. Da han kom hjem, hadde gjestene gått. Hun sa at hun skulle komme. Han ville ikke gå på skolen, fordi han ikke hadde lest leksene sine. Han spurte om de hadde vært hjemme. Vi har svært mange underordnede konjunksjoner. I eksemplene nedenfor har vi uthevet de underordnede konjunksjonene. Her står de først i leddsetningene. Eksempler. Hun sa at hun skulle komme. Han spurte om hun skulle komme. Programmet hadde begynt da han kom. Jeg vet ikke når hun kommer. De satt og snakket sammen etter at jeg hadde spist. Hvis du vil være med på tur i morgen, må du være her klokka ni. Selv om han var syk, ville han på arbeid. Spørreord kan også stå som underordnende konjunksjon. Hun spurte hvem som skulle komme. Hun spurte hva de skulle gjøre. Jeg spurte hvor de skulle dra. Han spurte hvorfor de måtte reise. Han spurte hvordan de hadde det. Litt om hvordan vi bruker da og når. De underordnede konjunksjonene da og når forteller noe om tida. Se på disse eksemplene med da. Da han kom hjem, hadde gjestene gått. Da, altså den gang da, vi snakker om fortid. Hun begynte å skrive da hun var 17 år. Den gang da. Han var sliten da han kom fra hytta.
Den gang da. Avsluttet fortid. Vi bruker da for å fortelle om noe som skjedde I en bestemt gang. Se på disse eksemplene med når. Jeg bruker å gjøre lekser når jeg kommer hjem fra skolen. Hver gang når jeg kommer hjem fra skolen. Når det kaldt, vil han være inne. Han har dårlig tid når han går på arbeid om morgenen. Hver gang når. Vi bruker når for å fortelle om noe som skjer flere ganger, eller om noe som vanligvis skjer. Vi bruker også når for å fortelle om noe som skal skje I fremtiden. Eksempler. Jeg vil bli sjåfør når jeg blir stor. En gang I fremtiden. Vi skal reise til Italia når vi får ferie. En gang I fremtiden. Ja, det var det vi hadde for denne gang. Hvis du likte videoen, så husk å gi den en tommel opp og subscribe dersom du ikke har gjort det. Vi snakkes.